Wow, hvor er dette? Vent litt, dette er Team Fortress. Dette er Team Fortress 2. Ok, får vi gå og angripe noen fiender da. Velkommen til en ny episode da. I natt så skal jeg da spille Team Fortress 2. Mesteparten som sniper huntsman. Ok, la oss bare prøve å komme oss litt i tryggere dekning. Ta opp noe. Der var det en sentry. Ok, da får vi prøve kanskje litt, ok, jeg tror jeg skal være en demo knight. Ok, hvorfor er pingen min så høy? Wow! Ok, hva skjer med internet i dag? Vent litt, jeg har hørt en spy. Hei, du! Ok, han er ikke en spy. Ok, nå! Jeg tok nesten over basen deres. Felt jeg visste ikke at det var noe der heller. Jeg bare tok og gjettet egentlig. Jeg har en idé. Ok, så dette her kan ikke høres litt galt ut, men la oss gjøre dette. Dun, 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 dun. Vent. Ok, jeg legger virkelig i dag. Oi da! Ok, det der er lag. Sorry for... If I am lagging. Bare så her, i tilfelle jeg legger for mye for folk, så at de ikke kan ta meg ordentlig. La oss da være en scout. Why not? Come on. Huntsman! Ok, la oss gjøre dette. Jeg legger faktisk ikke noe særlig som dette. Oi da. Dette der er ikke bra. Nei! Jeg var så close! Ok, jeg har en idé. Kanskje jeg ikke legger noe særlig. Ja, nå er det ok i hvert fall. Ja, la oss da gjøre sånn nå. Ok. Wow, jeg ble sniper. Vet du hva, huntsman? Hva synes du forresten hvordan jeg ser ut? Altså på spillet. Unnskyld forresten at videoen som var i går kom veldig sent. Det er på grunn av det at jeg var egentlig ganske travel i går. Men dette blir i hvert fall gøy, dette her. Ok, jeg skal prøve å holde dekning for dem. Nei, jeg blir jo eid her. Nå bare tenker jeg på, hvorfor ikke scout? Why not? Hva kan jeg ha en idé til hva jeg kan gjøre? Go! Sånn. Kommer meg litt langt inn. Au! Ok. Oi da! Au! Nei! De brukte min beste angrepsmetode mot meg. Å nei! Bilen! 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 Au! Vi blir eid! Jeg glemmer til da jeg tar og... Wow, det er måten å løpe på. Veldig vakkert. Vet du hva? For en senere episode tror jeg at jeg kanskje vil ta oss og spille litt med Demon. Han er en ekte LMG. Han klarte å få den oppi... Ha! MLG! Alright, la oss ha vært sniper nå, for nå angriper vi. Eller vi forsvarer, mener jeg. Ok, la oss gjøre dette. La oss se. Jeg må komme meg til en bra plass. Som her.
Nei, jeg klarte det ikke. Jeg skal klare det. Åh! Jeg føler stressheten. Så dette her, dette er TF2 i et... Nei! Jeg har tenkt å gi deg high five! Ah! Så typisk. Ja, ja, ja. Åh, han tok bare det der bildegreiene. Åh... No! Ah! Jeg er den beste, jeg er det her, ikke du! Oi da! Ok, la oss ta den her. Ok, ingen går for karten enda. Så bra det. Oi da! La oss se. Wow, hva er det med denne laggen i dag? Legg den skikkelig imot meg! La oss se. Jeg tror at jeg spiller ut denne runden her, så ender jeg dagens episode der. For helt ærlig, jeg klager ikke hvis jeg sier at jeg skal spille noe mer av dette, for jeg synes at dette spillet er skikkelig gøy. Hvorfor ikke si at det er en sentry her? Oi da! Men la oss ta og surprise. Åh, det var en spy. Wow, det var spesielt. Holder han zapperen inn med. Wow, det er en bug. Ok, la oss gå, du og jeg, engineer. La oss gå på et eventyr. Ok, la oss bare sjekke ryggen min. Så skal jeg bare sjekke. Ok. Oi da. Ok. Ah! Hvordan? Hvordan? Ok, sånn. Åh. Ja, jeg traff han i hvert fall. Au! Hvor traff jeg han? Eller egentlig så er jo mest tenker at hun er en jente. Så jeg vet ikke hvorfor jeg sa han. Unnskyld for det. Ikke ta og spis meg opp, Fanny Mister. Please. Ikke gjør det. Det er vondt å bli spist. Åh, men... han er snill, han. Ok, la oss se. Ja, du tar han. Ok. Hvor er spyen? Hvor er spyen? Hvor er han? Jeg er redd. Ok, gå, gå, gå! Oi, det var en kniv som gikk rett forbi meg, det. Ah! Nei, han var spyen! Ah! Jeg burde ha visst det. Han så ikke for free to play ut. Ah. Jeg er blitt litt irritert nå fordi jeg ikke skjønte at han var en spy. Ok, jeg tar fatt på alene den. Oi da. Hold øynene for å se for meg. Ok, jeg er litt redd. Åh, jeg tok han faktisk. Wow, han der hadde det ikke bra når han døde. Oi da. Wee! Ok, la oss bare ta oss og få sjokolade. Sjokolade! Ok. Jeg er litt redd. Ok, unnskyld for laggen, men... that's life. Åh, wow, jeg traff han, mens jeg egentlig mente å ta dispenseren. Brother. I meant to take the dispenser. Wow, den delayen på chatten min. Jeg vet ikke hvor han skal, da. Oi da! Ja, kom da opp her! Jeg utfordrer deg! Kom da opp her, spy!
La oss se. Vent litt. Ok, det var bare en sniper som jeg slo en annen sniper. La oss se. Oh, jeg så en spy. Ok. Oh, jeg traff den. Oh, jeg hørte en spy. Hørte en spy. Hvor er spyen? La oss se nå. Oi da. Der var det noe bakfra. Åh, han skamte meg. Ikke alt for lenge igjen før episoden slutter. 3 minutter, med mindre de tar over neste punkt. Så jeg egentlig litt overrasket over at de ikke har gjort. Hvor er spyen, tro? Nei! Han forsvant. Åh. La oss se. Oh, wow, jeg lagger skikkelig. Jeg vet ikke om jeg kan klare å få filmet inn en episode til. Ja, han der en spy. Han en spy. Oh, han ikke en spy. Ah! Han bare sitter i hjørnet bare. Ikke skal meg, pluss. Ah! Ah! Hva er med at noen pilene kommer på veldig vonde steder? Nei, jeg gjør det horribelt i dag. Jeg vil ikke synes med seg en liten femåring som... Han der... Vent litt. Han er en hack. Han der er ikke en av... Å, han der er det. La oss se. Ok, eller kan han bare eier alle med den? Ok, la oss bare ta oss og... Oi da! Ah, brother! Jeg klarte ikke å beskytte den for alltid. Ok, vet du hva? Jeg tror at jeg kanskje må ta oss og gå litt ned på offensiv-veien. La oss bare ta oss og... Jeg liker best den der egentlig der. La oss bare... Wow! Er ikke det sånn med Grand Canyon også, at det er et sted der man kan ta seg så sånn? Åh, bare at det er ren glass da. Merdik! Merdik! Åh, det var en spy, ok, vet du hva? På tide å hjelpe kameradene mine. Ok. La oss bare ta oss og gjøre sånn. Åh, vent, det var en spy! Ja da, vi klarer det, vi klarer det! Vi klarer det! Vi klarer det! Hjelp meg! Please! Ah! Ja da, vi klarte det! Hvis ikke dette er det så, vil ha mer, trykk på like, så skal man spille med, skriv i kommentarfeltet hva jeg vil ta. Jeg skal spille neste gang, så er det bare en ting å gjøre igjen, Bjørnmenn ut, og ha det!